jo beklagelig jeg lei for at jeg... Åh, tilgi meg at jeg... Jeg regnet ikke med å se deg her. Av alle steder, foran vår dør. Endelig. Var det ikke det jeg sa, Aron? Var det ikke det jeg sa? Jeg visste han ville komme tilbake når han var rede. Vil du viske han bli pisket? Jeg visste du brydde deg om frihet. Miriam, frihet? Hvorfor skulle jeg bry meg om det? Fordi du... Du er vår bror. Hva? Har de ikke fortalt deg noe? Hvem skulle fortalt meg hva? Men du er her. Du må vite det. Forsiktig, slave. Åh, min gode prins. Hun er trett etter dagens arbeid. Ikke at det var for mye. Vi likte det jo, men hun er forvirret. Og vet ikke hvem hun snakker til. Jeg vet hvem jeg snakker til, Aron. Jeg vet hvem du er. Og du er ikke egyptisk prins. Miriam. Hva var det du sa? Aldri søyet. Bare overskjene. Kom, Miriam. Det er noe vi må snakke om. Aron, nei. Vær så snill og tro meg, Moses. Nå er det nok. Du blir født av min mor, Jokebed. Stopp. Du er vår bror. Nå har du gått for langt. Du vil bli straffet. Nei. Vær så snill. Deres høyhet. Hun er syk. Veldig syk. Vi ber om tilgivelse. Kom, Miriam. Nei, Aron. Mor satte deg på elven i en kur for å redde ditt liv. Redde mitt liv? Fra hva? Spør den mann du kaller far. Hva er det du... Gud reddet deg så du kan forløse oss. Nå er det nok. Og du er det, Moses. Du er forløsende. Jeg sa det er nok! Du skal få angre denne natten. Tyst nå. Min lille, og tenk på mitt fang. Hvil i den vøkende strøm. Så mens du minnes din mors vøkkesang, så er jeg hos deg. Din drøm.